Det jeg skal snakke om, det barns hjerneutvikling. Og spesielt de to første årene, så forandrer hjernen seg voldsomt. Og det viser seg at vi har en enorm mulighet til å påvirke hjernens utvikling disse to første årene med bruk av de riktige fettstoffene. Så jeg skal snakke altså om essensielle fettsyres viktighet for hjernens utvikling. Og hva vet forskerne? Hjernen består av 100 milliarder nerveceller. Og hver nervecell har forbindelse med 10 000 andre. Ikke sant? Det helt enormt. Og det totale antallet forbindelser i hjernen 10-15, og det kan sammenlignes med antall blader i regnskogen i Amazonas. Ikke sant? Det ufattelig. Dette skjer blant annet i de to første årene, de legger grunnlaget. Og så det etter hvert som vi lærer nye ting, nye ferdigheter, både motorisk og rent intellektuelt, så blir det laget nye forbindelser. Det som viktig her å styrke de nervecellene vi har og de forbindelsene. Og det gjør vi ved å innta riktig fett og nok fett. Det ikke nok, det litt passivt. Du må også ut av komfortzonen, lære deg nye ting. Nå snakker jeg om de voksne, men det gjelder selvfølgelig for barna. Men barna så craving etter å lære seg nye ting, så det ikke noe problem. Men ikke forhindre dem. Det som essensen her. Ikke forhindre barna i å lære seg nye ting når de vokser opp. Omega-3-fettsyrer, den DHA-biten, den finnes i enorme mengder i hjernen. Og de som jobber med evolusjon, de sier at noe av grunnen til at vi skilte oss fra de andre og ble smartere, var det vi begynte å spise sjømat. Dette en hypotese, så det ikke et fastlagt at de helt sikre, men noen av disse BBC-produksjonene hvor de snakker om menneskets evolusjon, så sier de at grunnen til at vi skilte oss ut var det i det vi begynte å spise sjømat. Det ble litt smartere. Og det gjelder fremdeles hvis det riktig. Det også sånn at de som ikke får i seg nok DHA, nå snakker jeg om først og fremst om sjømat, for den litteraturen jeg har vært igjennom, så det DHA fra sjømat som har vært veldig fokus. Jeg skal også nevne DHA som vi får fra muligheten fra vegetabilske kilder. For den har også kommet på kartet og gir en mulighet for oss til å få i oss sånn at vi får omnådet til DHA, disse essensielle fettsyrene. Og det som at forskning viser at lave mengder DHA gir dårligere syn og dårligere utviklet nervesystem i spedbarn og i barn. Så når jeg skal fortelle dere om hva dere bør gjøre med barna deres, så det selvfølgelig å gi den riktige fette. Men dere skal også selvfølgelig sørge for at de får lov til å være så mye fysisk aktive som overhovedet mulig. Fordi at viser seg at de blir faktisk litt smartere. For det viser seg at mødre som har tilstrekkelig med DHA gjennom graviditeten, vil sikre at fosteret, som du så fint nevnte, også får DHA gjennom morkaken. Dette studiet, det kartla kostholdet til nesten, jeg trodde det var 1200, men det var faktisk 12 000 gravide. Så har de senere testet barns intelligens og sosiale og fysiske egenskaper fram til 8-årsalder. Så det en godt stykke tid. Du hører at jeg kjøper navn. Godt stykke tid, det i hvert fall ikke norsk. Og konklusjonen den helt klar. De gravide kvinnene som spiste mer enn 340 gram fisk i uka, fikk de mest intelligente og sosiale barna. Det skikkelig spooky, men liksom, dette ikke tull. De hadde også bedre evne til å kommunisere og bedre finmotorikk enn barn som fikk i seg lite næring fra fisk i mors mage. Så vet vi nå at du også kan få denne fettsyren fra rapsolje, så det må dere være klar over. Så hvilke fett bør du som småbarnsforeldre gi barnet ditt som kan gi en god start på livet? Omega-3-fettsyrer viktig, og nå har jeg snakket om alt som har med den på sjømaten. Det de vegetabilske kildene, valnøtter, linfrø,
Det så du, trikset med å putte den i grøten veldig smart. Og så rapsolje en innmari god kilde, og jeg synes at de produktene som vi får kjøpt i butikken i dag, kjøpt de dyreste. Kjøpt de dyreste. Så hukommelse og læring. Og som forsker så skal man være litt forsiktig, så dette en måte å si det forsiktig på. Epidemiologiske studier viser at høyt inntak av DHA også gjort med en lavere risiko for dårligere score på standardiserte IQ-tester. Sagt med rene ord, hvis du gir barnet ditt DHA, så det en større sjanse for at den får en optimal utvikling.